Nummer 153, da er det faktisk ingen vei tilbake. Klokka er nå 19.02. Jeg står på Skullerudstua anlegg, skianlegg, hvor det nå er kretsmesterskap i løping, terrengløping. Har aldri gjort noe lignende før i mitt liv. Så dette blir ekstremt spennende. Starten går om nøyaktig 28 minutter med meg som er senior og Nilsi, komikeren. Magne Haga, som er tidligere juniorsverdensmester, juniors, og mange andre syke folk. Og meg da, som ikke vet hva det holder på med. Så nå skal jeg varme opp og sette på den. Nei, den venter jeg litt med. Det skal være siste øye, faktisk. Alle løper dit, så vi bare følger med og ser hva som skjer. Da har vi jogget litt, har vi ikke det? Det som er utrolig viktig når jeg gjør idrett, er å få seg næring. Gjerne rett opp mot løp. Så nå er det nøyaktig 14 minutter til start. Da er det bare perfekt tidspunkt å få seg en bolle. Nå får jeg blodsukker opp. Nå skal jeg så sykt tisse! Du filmer akkurat Nilsi som tisset, det er gøy. Hvorfor ikke kommer den ned nå? Da tar jeg to biter til. Det er et veldig fint eksempel på at man har forskjellig oppvarming. Jeg spiser kanelbolle. Mens Henrik, han jogger. Da får vi se da. Hvem som får det meste tiden. Vi må ha et kvarter på meg. Vi ses på start. Yeah.
186 i puls. Siste runde. Så jeg visste liksom ikke hvordan det skulle bli, men en erfaring rykker det, og svett. Jeg skal ikke løpe ulm i hvert fall mer. Åh, da er det å spise resten av kanelbollen faktisk. Da drikker jeg, for jeg er litt for svimmel rundt hodet. Snakkes! Det er et veldig fint eksempel på at man har forskjellig oppvarming. Jeg spiser kanelbolle. Men Henrik, han jogger. Da får vi se da. Hvem som får det meste av tiden.